Hei, hei. Kjartan fra LOCO her. Jeg jobber som markedsansvarlig. Vi skal lansere Norges første plantebaserte dagligvare. Første butikk åpner på Sagene 7. juni. På vegetarfestivalen har vi hatt telt med et lite utvalg av det du kommer til å finne i butikken vår. Fått pratet med masse folk, fått innspill til produkter, bare masse gode vibes fra folk som har lyst på en sånn type butikk. Vi kommer til å lansere også nettbutikk etter hvert på weareloco.no. Dette skal være en butikk både for veganere og vegetarianere, men også for de som ikke helt vet hvor de skal begynne. Vi kan by på litt inspirasjon, stort utvalg av produkter til matlaging, snacks. Hele ukehandelen din kan du gjøre hos LOCO. Alt er plantebasert. Vi ses der, og så ses vi neste år på vegetarfestivalen. Endelig!